den gamle skolen ved enden av innsjøen. Står du litt vest for den store bjørka og ser inn gjennom åpne gangdøra, kan du i den store spegelen se små krusinger i vattnet. Vinterstid se et islagt vatten, men da gangdøra som oftest stengd. Å bla i et album mange i denne bygda ikke gamle nok til å være avbildet i. Gutten i grønne kortbukser står bøyd over sykkelstyret, trør og ser mot dynamoen, følger ledningen fra dynamoen og ser lykta av kvistene av hegg i lyset fra lykta, og det er midnatt og han har sett en episode av krutrøyk hjemme hos en i bestefar sin, og han sykler gjennom vekselvis varm og kald kveldsluft og kjenner lukta av fuktig hegg. Blåserør ut over sivilisasjoner han snart skulle bli kjent med. Bjørketrea som svinger han inn i og ut over et 40 år gammelt regn. Sjora skuldig og vinden harpestemd og berkeleg, og den høylege vinden gjennom greinene i tregolvet i denne gamle skolen 40 år senere. Et lamo såpestykke ligger att i toreværet og i regnet, og et helt symjekurs henger over sykkelstyret på veg til et klasserom noen har åpnet for deg, enda det midt i sommerferien. De veldige vindauga som åpner innover, og regnet mot blankskurte berget under. En gang, før eller siden, vil også dette bilete lukke seg.
sången fra aluminiumsboksen med fargestifter. Nesten så jeg ikke hører han lenger. Første sången er den fra mora til barnet, sier de, men jeg vet ikke. Nå hører jeg snart ikke sången fra aluminiumsboksen lenger. Ikke den fra mor mi heller. Den amerikanske predikanten i det fillete sirkusteltet i skogen. Den dagen vil komme, sier han, at alt vil snøre seg sammen, sier han, og at vi vil felle tårer og tenner, sier han, og at he will make the heavens tremble, and the earth will be shaken from its place på denne brennende vredens dag. Og kanskje ikke engang under i vattnet er vi trygge, også jeg. Jeg tenkte, sprang og sprang. Jeg tar notat av frengene til den puritanske salmesyngende søster mi. Jeg lærer med de smale leppene hender utenatt. I det kalde nærværet av moll og mor, mjølker jeg pisse, hvor jeg lunka griseblære under den låge aluminiumshimmelen, mer blind enn balansert. Sångene vi sang var uferdige. Om risboller, berliner, kranser, sandkaker og kokosmakroner. Desember var et kjøkken kvitt av mjøl, og snøen utenfor glaset og lyset over alt og alle. Og så det sinnrike systemet til søster hans, servetsamleren. Alt rundt henne bretta inn i et hukommelsens Bermuda-triangel, der alt var andre halvparten av alt. Med et fiskebein tatoverer han i ene underarmen et fiskebeinmønster.
om lag der katheteret sto og hengende ned fra taket. Det vesle fugleburet sett sammen av ribbein fra ørn. Slik den stumme er frarøvet retten til å holde seg taus, slik vil det gamle lydopptaket av pusten hans, spilt baklengs, aldri framstå som noe annet enn skodde, svelging og sorg, stemmebunn. Som vind gjennom halvråte reisverk, flimrende over grått lerret, som kunstig lys, i det det i rette sett snøen. Låne nøkkelen til det gamle skolehuset, og bare det nå blir mørkt, springe gjennom en skog 100 år etter at han var tenkt brukt til seglskuter. Stativ for stille sommer om høsten, og i reprise den sprø og sprakende musikken fra et trøorgel ingen har sett sine bein i siden sent 70-tallet. Hun står i en kritkvit brudekjole innfrosen i en isblokk. Den mørke molla under all snøen overtoner døv. Iskanten en svart skugge, og vinden i en siste fase av oppløsning.
Slik er isens natur, og slik er vindens. Men også dødens natur.